sammen, og velkommen så masse tilbake til en ny video. Nå er det plutselig en stund siden sist jeg har snakket med dere. Vi har rukket og vært i Berlin, noe som egentlig var veldig spontant. Jeg sa jo ikke så veldig mye om det i vloggen. Jeg ville egentlig bare filme masse b-rolls og sånn. Jeg er jo fortsatt ikke helt komfortabel med det, på en måte ta kamera og snakke i offentligheten. Jeg prøvde, men det passte liksom ikke inn i videoen, og jeg ble veldig fornøyd med videoen i seg selv. Uten alt dette greiene her, så da droppet jeg det. Vi reiste i hvert fall fra 10. til 13. januar. Denne turen bestilte vi på lørdagen før vi reiste. Vi reiste på torsdagen. Det var veldig spontant. Jeg hadde jo som vanlig kikket litt på turer, noe som jeg alltid gjør, og fant en ganske billig tur til Berlin. Og da bestilte vi rett og slett oss en tur. Det var jo julegaven til hverandre, at vi skulle reise, og det var egentlig, vi hadde egentlig tenkt å reise i vinterferien. Noe jeg fortsatt håper at vi kommer til å gjøre. Men ja, det bare skjedde, så vi reiste, og jeg angrer ikke et sekund, for det er en av de beste turene jeg går på. Det var så utrolig gøy. Meg og Sander har jo bare reist på 2 turer sammen alene, og det var før denne turen, så var det da Kreta i 2016. Så det var veldig gøy å endelig reise sammen bare oss to, og på en måte få prøve det, og i en stor by, og ja, det var utrolig gøy. Og om dere ikke har sett videoen fra Berlin, så kommer den opp her en plass nå, for den er jeg veldig, veldig fornøyd med, og ja, da får du tips til hva du kan gjøre hvis du skal til Berlin i nærmeste fremtid. Men i denne videoen så tenkte jeg at jeg skulle vise dere litt innkjøp, fordi det var jo mye grei shopping i byen, og jeg fikk jo selvfølgelig med meg litt grann av. Før jeg reiste så bestilte jeg også litt nytt på Nelly, så der har jeg 2 ting jeg skal vise dere. Så jeg tenker egentlig bare at jeg gjør det før jeg hopper inn i innkjøpet mitt fra Berlin. Første tingen jeg har gått til innkjøp av er disse skoene fra Nelly. De var på salg. Jeg husker ikke helt hva jeg betalte for de sånn til slutt. Jeg tror det var rundt 300 kroner. Som jeg da tenker skal være vinterskoene mine for i år. Jeg går jo bare i sneakers all year round, skulle jeg til å si. Så ja, jeg gikk til innkjøp og kjøp. Jeg har sett på de i ganske god stund, men jeg har liksom aldri... Jeg har tenkt at nei, jeg må ha noe skikkelig. Jeg må ha noe som faktisk er godt å gå i. Men så kjøper jeg meg aldri sånne sko, og jeg går jo nesten aldri i det, så da tenkte jeg, hvorfor? Hvorfor bruker jeg så mye penger på det? Og disse har jeg ikke prøvd å gå ute i enda, men jeg har prøvd å gå litt rundt i de her i leiligheten, og de virker faktisk utrolig gode å gå i. Det er sånn sokk her, så de er veldig enkle å komme opp i. Du kan knytte de stramme, og ja, de er jo helt enkle, og det er ikke riktig innkjøp for deg. Om jeg finner alt jeg viser i dette innkjøpet, så kan jeg få linket til disse skoene her. Den andre tingen for Nelly, det er vesker. Og det er, egentlig, så er det ikke helt meg med sånn, det ser jo ut som Barbie-veska. Men, jeg kom over dette bildet her, når jeg scrollet gjennom Matilda sin Instagram, og jeg falt pladask for den veska der. Jeg prøvde å finne den, bare sånn for å se hva prisen er, og altså... Jeg har ikke penger til å betale sånn 40 000 kroner for i veska. Så når jeg en dag scrollet gjennom Nelly og fant denne, så synes jeg at den var veldig, veldig lik. Så jeg bestilte den til heller 300 kroner eller sånn. Jeg brukte studentkortrabatten min, sånn at det ble litt billigere enn 350, noe som egentlig koste. Og denne har jo da en sånn lenke her, som gjør at du enten kan... Så du enten kan ha en sånn long crossbody, heter det kanskje. Eller så kan du ta den opp, sånn at den blir kortere, og at du kan ha den under skulderen på den måten der. Jeg håper jeg er i fokus. Men jeg synes i hvert fall at denne var veldig kul. Altså, jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å bruke den, men den rommer i hvert fall ganske mye. Jeg tror til og med jeg får plass til Mac-en min oppi her. Har liksom bare en sånn stor, god lomma, med noen sånne sidelommer nede her, til mobil og lommabok og litt sånne ting. Nå skal jeg faktisk prøve å ta Mac-en oppi. Og det går jo uten problem. Great! Så nå har jeg i hvert fall en knæsj rosa quilted veske i garderoben. Noe jeg egentlig aldri så for meg at jeg kom til å ha, men jo, jeg digger den faktisk. Jeg synes den er dritkul.
Ok, så det var det jeg kjøpte på Nelly før jeg reiste. Jeg måtte faktisk hente den veska etter jeg kom hjem, om jeg ikke hadde brukt nok penger, liksom. Jeg har egentlig ikke shoppet så veldig mye i Berlin. Det var veldig mye små ting på Primark. Vi gikk jo selvfølgelig innom Primark, så der det er Primark, der går jeg. Og de hadde ikke så veldig mye fint av klær når vi var der i hvert fall. Det var ganske lite. De hadde masse fine jakker, men da hadde jeg ikke plass til kofferten, fordi vi reiste med håndbagasje, så jeg måtte begrense shoppingen min ganske mye, egentlig. Og jeg tror egentlig det var veldig godt for lommeboka mi. Men vi kan jo begynne med det jeg fant fra Primark, for det er bare småtterier, egentlig. Først av alt så kjøpte jeg noen sånne hårklyper. Det har jeg aldri eid. Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å få bruke det, ja, men jeg er enig med at de er ganske greie å ha bare for å få håret vekk. Slippe på en måte å drive på med de strikkene og få floker over alt. Jeg har et hår. Ja. Så da kjøpte jeg deg til 3 euro. Jeg synes den selvfølgelig var dritkul siden den er leopard. Zebra er ikke helt min greie, men jeg kommer sikkert til å bruke den en eller annen. Så den andre tingen jeg kjøpte til hår, det var en sånn klemme. Det har jo vært skikkelig, skikkelig, skikkelig inn nå i det siste. Og jeg har ikke kjøpt med noen sånne, fordi jeg føler ikke det helt meg. Men jeg kjøpte den på Primark siden den kostet, det var vel 3 euro eller sånt euro. Jeg ser så litt å gjenta. Nå har du forstelt det litt bedre enn akkurat nå, for nå er det bare, ja, nå ser det ikke bra ut. Men jeg får det sånn jeg klemmer til 3 euro eller noe sånt. Sikkert fin å ha når du skal pynte deg litt mer. Det får bare et mål for 2019 å bli bedre på å stelle håret. Så kjøpte jeg en pakke med scrunchies. Ja, litt sånn fine jordfarger. En militærgrønn, en gul og en litt sånn rødtoneaktig farge. Alt jeg greier å ha, bare for å gjøre litt mer med frisyren igjen. Altså at du ikke bare bruker en vanlig svarte strikk, men få litt sånn detaljer i håret av å bruke scrunchies, og så er de jo veldig gode å ha. Jeg kjøpte en pakke med pannebånd. Ikke fordi jeg kommer til å bruke pannebånd i hverdagen, det tviler jeg sterkt på. Du vet jo aldri, men det er jo fint. Men til å ha når jeg renser ansiktet og sånt om kvelden og morgenen, bare for å få håret vekk. Luggen pleier å dette litt frem og sånt, så da er det greit å bare få det helt vekk med noen pannebånd. Vet ikke hvor mye det kommer til å bli brukt det heller, men jeg skal prøve å brukt i. Og så helt til sist, bare sånn til hår, så har jeg kjøpt en sånn kam. Sånn greit for å få skillen skikkelig. Og bare til å kunne tupere litt oppi i her for å få volum. Og ja, veldig greit å ha. Den kostet et pund, tror jeg. Jeg var livredd for at jeg ikke skulle få den av meg igjen. Jeg var ikke livredd for det, men jeg var livredd for å bli tatt for å ha den i kofferten. Så Sander måtte faktisk ha den. De reagerte ikke. Det er fint. Anyways. Moving on. Jeg kjøpte meg 2 belter. Of course. Dette her er jo det eneste beltet jeg bruker, cirka så å si hver dag. Helt vanlig svart belte. Gullspenna oppi her. Den, jeg har jo dette her fra før, men det begynner å bli veldig slitt. Og i og med at jeg bruker det hver dag, så kjøpte jeg meg et nytt. Jeg tror det kostet 3 pund det også. Og så kjøpte jeg meg egentlig akkurat det samme. Den er litt mer rund her. Men ja, er jo så å si helt lik. Med gulldetaljer, og som da er brunt. Som vanlig så kjøpte jeg meg pakker med sokker. Altså du får 7 par med sokker til 3... Hva er det jeg sa? Pund? Jeg har meint euro, sånn, hver gang. 7 par til 3 euro på hver. Jeg bruker egentlig, altså jeg bruker kun hvite ankelsokker, det bruker jeg året rundt. Men siden jeg har kjøpt meg svarte sneakers, så trengte jeg jo svarte sokker. Så nå har jeg noen her, trenger ikke å stjele meg av Sander lenger. Alt er greit å kjøpe på Primark, for dette her er skikkelig kjedelig å kjøpe i Norge. Fordi det er skamdyrt for bare sånn ett par med sokker. Men ikke nok med det, så kjøpte jeg meg noen litt finere sokker. Litt sånn pyntesokker, som dere kan se. Litt sånn, jeg vet ikke hva dette heter. Det er i hvert fall litt finere. Og jeg synes i hvert fall at det er veldig skjønne å ha i sneakers. Kjøpte 2 svarte, de tenkte jeg kunne vært litt kule til å ha stikkene fra disse skoene her. De har kostet 2,50 euro, og her får du 2 par i hver pakke. Kjøpte mye truser, fordi
alltid greit å ha. Disse her er sånn, det er sånn deilig, deilig stoff. På denne her beauty-avdelingen på Primark så kjøpte jeg meg også en lipgloss. Denne her heter da Velvet Whip Lip Cream Semi Matte Finish. Og jeg tror dette her er PS-marke. Denne heter Nude. Veldig fin, faktisk. Den sitter veldig godt på lippene. Jeg har den faktisk på meg nå. Åh, hjelp, jeg står alltid på dette. Ja. Ser bare sånn ut. Men veldig fin og veldig behagelig på lippene. Og så lukter den. Den lukter et snop som jeg ikke klarer å ta igjen. Det er sånn karamell. Den lukter så sykt godt. Det er helt sykt. Men om du stikker innom Primark, så har, altså lippeproduktene deres er ganske bra. Jeg kjøpte det også når vi var i Liverpool for 2 år siden. Jeg har mistet det dessverre, men det er jo bare sinnssykt god. Så jeg måtte kjøpe en ny når jeg var der nå. Så jeg har faktisk kjøpt meg en del små ting på Primark når jeg ser på det nå. Men jeg har også kjøpt meg øredobber. Jeg tåler ikke øredobber som noen som helst. Jeg tåler ikke gull, jeg tåler ikke sølv, jeg tåler ikke bunadsøredobbene mine. Jeg tåler ingenting. Jeg blir skikkelig sånn betent, og det kommer ut sånn gugga fra hånene hvis jeg bruker dem. Det er jo lenge siden jeg har prøvd å stappe falske øredobber inn i ørene mine nå. I og med at jeg kan ha vondt i ørene i en uke, bare etter å ha brukt i noen timer. Jeg tenkte jeg skulle prøve, så jeg kjøpte meg faktisk 3 pakker med øredobber. Jeg har hørt et tips om at du kan ta neglelakk på selve den du stapper inn i øra. Og jeg tenkte at jeg skulle prøve det. Men om dere har noen tips til hvorfor, altså hva det kan være, hvorfor tåler jeg ikke øredobber? Jeg tror ikke det er sånn nikkelallergi, for jeg får jo ikke det av andre ting som jeg har mot kroppen. Altså sånn kontakteksem som jeg har lest litt på. Ja, det er liksom bare at jeg ikke bruker, jeg bruker ikke øredobber så mye. Så kanskje det er det, at jeg bare vender meg til det. Men når det er så vondt, så er det liksom, du frister jo ikke å stappe øredobber i en betennelse på en måte. Så om dere har noen tips der, så setter jeg veldig stor pris på det. For det er... Jeg har veldig lyst til å bruke øredobber, men ja, det er liksom den smerten som stopper meg da. Tips mot oss med stor takk. Men jeg kjøpte i hvert fall 3 pakker med øredobber. Først og fremst så kjøpte jeg meg disse. De ser da sånn ut, litt store egentlig. Kostet 3 euro disse også. Som jeg tenkte kunne vært litt kule, spesielt hvis jeg skal ut eller noe sånt, og ja. Nei, jeg er jo ikke helt sånn in the game på dette med øredobber og sånt, fordi jeg eier det jo ikke. Men jeg synes i hvert fall det var litt kul da. Så kjøpte jeg meg en pakke med litt sånn mindre øredobber. Her ser dere noen sånne close-up bilder av dem, litt enklere. Men disse var i hvert fall helt enkle og veldig, veldig fine. Så de kjøpte jeg. De koster 3 euro. De er gode. Så kjøpte jeg en siste pakke med øredobber, hvor det var 3 par. De har jeg allerede brukt på turen, så jeg har ikke den pakken. Men jeg kjøpte i hvert fall disse. Ja, de ser da sånt ut på begge sider og sånt på andre sider. De var fine. De var faktisk veldig kule. Jeg brukte de den ene kvelden. Så var det disse som fulgte med. De er da litt mindre enn de jeg nettopp viste, men det er jo likte jeg veldig godt. Brukte de den ene dagen. Siste mann ut i den samme pakken, det var disse. Litt sånn lengre, sånn ovaler, så jeg henger ned for øyra. Det har jeg ikke prøvd nå. Det var alle øredobbene jeg kjøpte. Sist av alt dette her tilbehørgreiene som jeg kjøpte, det er et smykke som da ser sånt ut. Dette skal da symbolisere vannmannen, stjernetegnet, som da jeg er. Ja, nå har jeg jo på meg et smykke som er nesten samme lengde her, men på Primark så fikk jeg også med meg interiør, faktisk. Jeg var nede på home-seksjonen, eller det var egentlig der vi skulle betale. Så gikk jeg forbi det, og da fikk jeg med meg dette bladet her. Det er jo da et lite Monstera-blad. Jeg elsker jo den planten, så når jeg fant den i gull, så måtte jeg jo selvfølgelig ha den. Aller sist på Primark. Jeg sa jo at det ikke var så veldig mye plagg på Primark, men jeg fikk selvfølgelig med meg en hvite t-skjorte. Det gjør jeg alltid. Det var denne. En helt vanlig, enkel hvite t-skjorte, som er litt lang. Litt sånn oversized. Den er faktisk i størrelse small. Jeg pleier jo alltid å kjøpe sånn L i hvite t-skjorte. Hvis jeg vil ha de oversized. Men denne var veldig oversized i seg selv. Så da kjøpte jeg den i small.
Veldig god, veldig god kvalitet virker det som, og ja, får aldri nok av hvite t-skjorter. Nei, nå har jeg en ting til. Jeg har en ting jeg har glemt. A few moments later. Klarte jeg akkurat å dunke lilletrønnen min i TV-bordet bak her. Å fy, så vondt det gjør. Åh! Men, jeg skal prøve å fortsette. Stay strong. Ok, det som da var selve favoritten min fra Primark, det var... Nå må bare klø meg litt under armen her. Det var denne genseren her. Og jeg har sett etter en sånn en stor, god, oversized genser. Lenge nå. Jeg har liksom aldri gått til innkjøparbeid. Men når jeg kom over denne på Primark, så var det ingen tvil. Det er perfekt farge. Jeg elsker sånne brunfarger, og jeg absolutt elsker at det er det som er inn. Denne her er i størrelse... Er det M? Ja. Jeg har den i størrelse M, og den er oversized. Den er dødsgod, den er varm, den har sånn pusestoff inni. Den er... dødsko. Jeg aner faktisk ikke hva den koster. Jeg bare rusker den med meg, dreit i hva prisen den var på den, og har revet av lappen for lenge siden. Brukte den jo allerede i Berlin, så ja. Sånn er det med den saken. Ok, vi er over på de to siste tingene fra dette innkjøpet, og det er... utenom genseren, mine to favorittting. Altså, jeg er så fornøyd med disse tingene. Vi var inne om Monki. Det var egentlig sånn, skal vi gidde å gå inn om Monki, liksom? Jeg gikk inn, og jeg angrer ikke et sekund på at jeg gjorde det, for der hang skinnjakker som jeg har hatt lyst på i lang, lang tid. Jeg har lenge hatt lyst på en oversized skinnjakke, en sånn skikkelig stor baggy skinnjakke. Jeg har sett i vintagebutikker, jeg har sett i alle butikker, jeg fikk venninner til å gå inn om Monki for å se om de fant den. Og så fant jeg den egentlig på Thais, men jeg var så usikker på størrelsen, så jeg kjøpte den aldri. Men, så gikk jeg inn om Monki, og der hang den. For 20 euro, altså 200 kroner, når den egentlig kostet, var det 6? Nå husker jeg ikke. Den er lang. Jeg har den da i størrelse large, bare for å få den ekstra oversize. Nå kommer solen inn her, altså. Helt vanlig sånn matt skinn, som dere kan se. Veldig, veldig enkel, og den har de samme, denne her samme, jeg vet ikke hva det er, beltegreiene rundt, som den svære skinnjakka jeg har med sånn pels inni. Den har jo så mye lyd. Det er liksom det eneste minuset. Jeg har liksom måttet tape den fast, sånn at den ikke skal lage så mye lyd når jeg går. Og nå kan jeg liksom ha store, gode strikkerjakker og strikkergrenser under, og samtidig så kan den liksom se litt baggy ut. Og så når jeg går på byen, så har jeg liksom savnet og bare slenger på meg svær skinnjakke og bare, ah nei. Elsker den. Og jeg er så fornøyd med at jeg fant den på salget, og jeg var sånn, ok, nå driter jeg igjen, jeg kjører plass i kofferten, jeg skal ha den meg igjen. Yes. Den aller siste tingen som jeg kjøpte meg i Berlin, det er i kåpa. Og som alltid før jeg reiser en plass, så ser jeg jo på inspirasjon til hva jeg kan ha på meg når jeg reiser. I hvert fall når jeg reiser med håndbagasje, for da er det sånn, ok, jeg må faktisk planlegge antrekk. Denne gangen var det sånn, ok, jeg har to antrekk. Jeg har det jeg reiser med, og jeg har det. Så kom jeg over dette bildet her. Og jeg falt pladask for den jakka som hun her har på seg. Og skulle liksom finne ut hvor den var fra, og bla bla bla, sjekket på nettet, fant den ikke, og ja. Så fant jeg ut at den var fra Reserved, en butikk som heter Reserved. Det er min største lykke, så fant jeg ut at dette var en butikk de hadde i Berlin. Så den dagen vi kom der, så det var jo da vi liksom gikk rundt i shoppinggatene der vi bodde, i Kurfürstendamm, altså i Vest-Berlin. Og jeg gikk jo selvfølgelig innom, og gjett hva som hang på salg der. Det var denne jakka. Så! Den ble min dørst, det er at jeg kjøpte den ikke denne første dagen, fordi jeg tenkte, herregud, den får jeg aldri plass til om igjen. Jeg gikk torsdag inn, og så gikk fredag inn, og så kom lørdag inn. Den brukte vi liksom til siste sånn shopping-dag, bare sånn å gå og kikke i Øst-Berlin og sånt. Etter vi hadde gått på pub og sitt lever på kamp og sånn, så var jeg sånn, ok, vi må innom Reserved, jeg skal ha den kåpa. Jeg gikk inn,
kjøpte den. Jeg var veldig i tvil om jeg skulle ha small eller medium, fordi jeg liker jo som sagt når de er oversized. Men den er veldig oversized i seg selv, vil jeg si, og den satt veldig mye finere på skuldrene i small. Åh, men bare se på den! Den er så fin! Og jeg har hatt lyst på en sånn sandkåpa lenge. Den har en sånn fin krage her, det er akkurat det jeg har sett det i en kåpa i så lang tid. Det er liksom ikke sånn feminin jakka. Altså det er til og med ull, ja. 40% er faktisk ull. Nå vet jeg, da står det ikke hva det andre er, men... Så den skal holde meg god og varm, for å si det sånn. Den ligger så fint over skuldrene og bare, åh nei. I'm in love. Jeg har faktisk en ting til. Den har kjøpt jeg på flyplassen på vei hjem. Jeg måtte ha. Jeg har sikkert brukt opp 10 sånne bokser, så jeg har mer enn det jo. Jeg forgudet denne fuktighetskremen. Så om du er på jakt etter en enkel, god, geléaktig fuktighetskrem, go for it. Det var alt. Nå har jeg ikke kjøpt noe mer, tror jeg. Nei, jeg har ikke det. Jeg er super fornøyd med alt. Jeg har liksom kjøpt ting jeg har ville hatt lenge, som jeg har sett på, som jeg kommer til å ha trengt i garderoben min, og som går til så mye. Jeg vet ikke helt om denne rosa veska opp, mye den går til. Neida, vet du hva? Den gleder jeg meg best til å kunne bruke. Men det er liksom ting jeg hele tiden får bruk for, ting jeg har sett på lenge, og ja, nei, jeg er kjempefornøyd med det jeg på en måte har brukt pengene mine på. Jeg angrer ikke på noen ting. Det er liksom sykt hvor glad du kan bli av shopping. Det høres veldig sykt ut. Gjerne skriv en kommentar om hva dere likte aller best fra dette innkjøpet her. Om det er noe dere selv kunne tenkt om dere. Trykk gjerne på like-knappen om du har likt denne videoen. Og gjerne abonner om du liker det jeg lager. Jeg setter utrolig, utrolig stor pris på alle dere som trykker dere inn på videoene mine. Og som følger meg og følger med på det jeg lager. Og ja, jeg tror at dette kan bli et veldig fint år når det kommer til YouTube og andre sosiale medier og sånt. Nå holdt jeg selvfølgelig på å glemme noe av det viktigste med denne videoen, og det er jeg skal i samarbeid med K-Zap ha en liten giveaway for dere som følger meg på mine sosiale medier. K-Zap, det er jo da en nettside hvor du kan bestille enten ferdigdesignet deksler eller skins. Det kan være til Mac'en, det finnes til Samsung, altså det finnes til alt, til og med til iPad'er. Jeg har hatt en del samarbeid sammen med K-Zap den siste tiden, og jeg har alltid vært utrolig, utrolig fornøyd. Jeg har også vist i en video hvordan jeg har designet et eksel, som jeg kan linke til her i plass. Og ja, denne gangen så bestilte jeg også et egendesignet deksel, som da ser sånn ut. Så det jeg pleier å gjøre da, er egentlig bare å finne, søke sånn wallpaper på Pinterest, og så... bruker de bildene som deksler var. Og det har funket sinnssykt bra. Jeg har vært super fornøyd med alle dekslene jeg har fått herfra. Over til giveaway. Alt dere trenger å gjøre denne gangen er å følge meg på Instagram, som da er Therese Ant. I tillegg til å like dette bildet her, og kommentere din favoritt emoji. Det kommer liksom til å være den måten du kan delta i denne giveawayen på. Og det du kan vinne er da et gavekort på 300 kroner. En perfekt gave, det er en perfekt liten vårgave til deg selv om du trenger å friske opp mobilen som du alltid har med deg uansett. Jeg regner ikke med deg igjen din neste. Og hvis du ikke skulle være så heldig å vinne denne giveawayen her, så har jeg også en rabattkode som da er Therese20. Som du kan bruke i kassen for å få 20% rabatt på alle produktene inne hos K-Zap. Det var vel egentlig det. Jeg håper dere får en fortsatt fin dag, så snakkes vi. Ha det!